Vad är det att vara en upprörer? Det vill ju alltid avhänga av vilka omgivelser vi gör upprör I och vad som är upprör för oss, för den enkelte. Och jag må innrømme att jag ser nog inte på mig själv som någon upprörer. Det är lite för svårt. Men jag bryter nog med någon stereotypier. För exempel då jag började på MF, menighetsfakultetet, för att studera teologi. Och jag troppet upp I min vante habit, helt svart, pigsvejs, piercing och Dr. Martens. Och en yngre student kom bort och sa, studerar du teologi för morres skyld eller? För han syns det så sån ut. För ordens skyld, nej, jag studerar inte teologi för morres skyld. Det gör man inte ett 7-års studium med hebraisk och grekisk. Jag gjorde det för jag önskade att bli präst. Men det intressanta var att när jag då kom över ett år på sociologi, där gick ju alla I svart och Dr. Martens och bleika pigg och piercing. Men där måste jag försvara mitt valg om att studera på ett konservativt fakultet för att bli präst. Så det lärde mig I vart fall att upprör, det varierar med omgivelserna. Kanske var jag en slags upprörer då jag kom ner till Grönland som präst I Gamla Oslo och begynte på ett interreligiöst samarbete, ett dialogarbete mellan kyrkan och moskén I nabolaget. Och då inte bara präst och imam, men de som var på måte på grasrota. Vi begynte att gå nattravn sammen. Vi delte tro och livserfarenheter. Vi besökte varandra hemma. Hade bland annat adventssamling hvor vi lagade pepparkakemoské och pepparkakekirke. Och vi besökte varandras helige hus. Så exploderade karikaturstriden för första gången. Och vi spurte varandra vad gör vi sammen nu? Och så arrangerade vi dialogarrangemang både I kyrkan och I moskén och där blev jag som nämnt bett om att tala. Och en ting är att stå här, men det var ganska starkt. Och stå I en proppfull moské med 1200 muslimer och alla männen föran och alla damerna bak. Och jag såg disse damerna satt och ranket sig lite extra. Och jag fick stå och snacka om det jag hade på hjärtat. Det var stort. Höjdpunkten I dialogarbetet är nog likväl den årliga dialogdamehytteturen vi har, hvor 30 olika kristna och muslimska kvinnor är sammen och danser och ber och diskuterar och spiser och bader sig genom helgen. Och självklart erfarer att det är lika stora variationer innanför en grupp som mellan grupper. Vi gör upprör mot de många fördomar som finns både på kristen och muslimsk och sekulär sida mot de andra. Jag var inte och jag är inte en upprörer för att vara upprörer. Men jag var nog tämligen tidigt bevisst på att jag önskade att representera kyrkan och eftervärt prästestanden på min egen måte och inte bara leva upp till andres förväntningar. För det förväntningsrummet där är ganska lite. Jag önskade både för jag tror att jag är en bättre präst när jag är mig själv, när jag liker mitt eget uttryck också när jag präster. Och jag hör många som säger att de upplever att präster gömmer sig lite bak ett eller annat när de går fram och är I jobb. Det var nog också lite för jag tänkte att där öppnar jag någon rum. Jag klusser med någon fördomar. Jag triggar en nyfikenhet så jag blir bättre hört. Dessutom så tänker jag att alla stilar, alla uttryck kommunicerar något. Också de som står med grå dress. Och jag önskade att synliggöra en bredde och ett mångfald I kyrkan som jag tänker att många inte är klar över. För det är ju en del fördomar både mot kyrkan och mot muslimer. Det har inte jag, men jag har ju massa andra fördomar. Och möter stadigt mig själv I dörra angående det. Enten det gäller FRP-folk eller näringslivsledare eller amerikaner eller gamla damer. Och möter folk med respekt. Det är att respektare. Respektare betyder att se tillbaka, se igen, se på nytt. Är det något jag inte fick öje på första gången för jag var blindet av mina egna fördomar. Min kloke prästelärare hon sa 90% av det vi ser ligger bak och inte föran ögonen. Det och respektare är ett upprör
og handler om å se bak mine egne fordommer og bak de andres fasade og andres ytre. Piet Hein, danske, han har sagt, det finns en ro som kun beror på at man tro mot det man tror på. Det finns en livsro som handler om å finne ut av hva det jeg tror på? Hva umistelig for meg? Hva brenner jeg for? Hva det som verdt å kjempe for? Og så øve oss i å stå opp for det. Også når det krever opprør. Også når det krever forsakelse. Jeg tror på å se og bli sett. Men ikke med hvilket som helst slags blikk. Det må være med blikk som både bekrefter og utfordrer. Vi har nemlig alle behov for å bli sett. Rent biologisk det sånn, har jeg fått høre av en spedbarnsforsker, at selv disse minste i kuvøsen, som får næring og temperatur helt tilpasset, hvis ikke de får blikk og berøring og opplever interaksjon med andre mennesker, så kan de rent fysisk dø. Helt fysisk. Vi laget sånn. Vi trenger å bli sett. Og de fleste av oss, hvis vi har fulgt barn, når det blir litt større, enten det egne eller andres, så vet vi at det vi kanskje sier oftest, bortsett fra mamma eller nei, det se på meg da, se på tanna mi, se på høyt jeg kan oppe, se på tærningen mitt, se på meg! Og sånn holder vi på i noen år, og så slutter vi. Kanskje fortsetter vi å bråke litt, eller få dreads eller noe som gjør oss litt synlige, men vi snakker ikke så høyt lenger. Det betyr ikke at vi ikke har behov for å bli sett. Og utrolig mye av det som gjøres i et fellesskap, i en organisasjon, i et samfunn, handler om behovet for å bli sett. Og jeg vet det, for jeg var en av de som ikke ble det. På barneskolen var jeg en usynlig grå mus, som stort sett opplevde meg veldig utenfor og utstøtt fra fellesskapet. Det kunne gå en uke uten at noen snakket til meg, for noen hadde bestemt at sånn skulle være. Det gjør utrolig vondt. Så kom det for meg et vendepunkt en dag i 5. klasse. Det hvertfall sånn jeg husker det nå. Nå har vi lett for å etterrasjonalisere, men jeg tror det var sånn. Dette vendepunktet, hun heter Hege. En jente sånn midt på treet, poppis i klassen, og som jeg ikke hadde noe spesielt nært forhold til, hverken før eller siden. Alle jentene stod oppe i den andre delen av skolegården, og da jeg kom, så kommer Hege ned til meg og så sier hun, «I dag skal de ta deg, men jeg skal gå ved siden av deg.» Og det gjorde hun. Og det nesten så begynner hun å grine hver gang jeg forteller det. Hele den dagen, mens de andre var kjipe, så gikk Hege sammen med meg. Jeg følte meg sett, og jeg så et forbilde, et ideal å strekke meg etter. Jeg tenkte som 10-åring, «Sånn skal jeg bli.» Den dagen begynte mitt opprør mot usynlighet og urettferdighet. Den dagen begynte min vei mot mer synlighet og større mot. Jeg har fortalt om Hege helt sikkert en gang i uka de siste 15 årene. Og jeg har fortalt den det på Facebook. Vi vet aldri når vi et annet menneskes vendepunkt. Vi vet aldri når vi sier eller gjør noe som noen kommer til å fortelle om 5 og 10 og 15 og 20 år. I dag, en onsdag i november, oktober. Det selvfølgelig et litt sånn svimlende ansvar, og det en fantastisk mulighet. Hver dag setter vi spor. Jeg hadde begravelser 2 i samme familie med et halvt års mellomrom. Og da jeg kom tilbake andre gangen, så hadde minstegutten vært på skolegudstjeneste. Og jeg spurte, hvordan var det da? Det var ikke noe gøy. Å nei, sa jeg. Det ikke så overraskende at ikke skolegudstjeneste gøy, men jeg sa, hvorfor ikke det da? Det var ikke noe ordentlig prest. Det var en mann, og han hadde ikke fletter. Og nå det jo kanskje ikke så mange som deler den stereotypien at den typiske og ordentlige presten, det dama med piercing og rasta. Men det var hans bilde. Hver dag lager vi nye bilder. Hver dag gir vi mennesker nye erfaringer av hva en prest eller hva Gud eller hva vennskap hva kjærlighet hva lederskap Hver eneste dag har vi mulighet for å gi bilder som bygger opp og som forandrer.
Se og bli sett. Med blikk som både bekrefter og utfordrer. Fordi det forandrer mennesker, det forandret meg, og forandrede mennesker forandrer verden. Vi trenger å se og bli sett med blikk som bekrefter. For det nemlig mye som ikke bekrefter oss her i verden. Og det sånn at vi mottar visst nok 1000 reklamebudskap per dag, inn i alle kanaler, bevisst og ubevisst, som har en ting felles, nemlig å fortelle oss hva vi ikke hva vi ikke kan, hva vi ikke har, hva vi mangler, hva vi ikke presterer, hva vi ikke har opplevd. Jeg sier ikke at reklame djevelens verk, men jeg sier bare at det en sterk negasjon. Det en sterk negasjon. Og vi trenger utrolig mye positiv feedback på andre siden for å veie opp. Vi trenger bekreftelsen. For da står vi støtt. Det enorm forskjell på å være synlige, dyktige, kreative, pågående for å bli sett, elsket, anerkjent. Eller å være dyktige, gode, flinke, pågående, innovative fordi vi sett, elsket og anerkjent. I det første tilfellet blir det fort spisse albuer og en del frykt, og det blir slitsomt å være både inni den kroppen og rundt den. I det siste tilfellet så står vi støtt, og det blir lett å puste rundt oss. Og da tåler vi også å bli utfordret. For det trenger vi nemlig. Og noe av det jeg ønsker å utfordre, det våre forventninger til livet og til oss selv. Noen ganger de alt for høye, noen ganger de feil. Da mener jeg på den måten at de truer det gode livet både for oss og for fellesskapet. Jeg opplever at veldig mange av de jeg møter som prest har ekstremt høye forventninger til hva de selv skal yte og prestere, og hva livet skal gi dem å nyte. Yte og nyte. Mennesket reduseres til produsent og konsument. Og det ikke lett å skulle lykkes og være lykkelig til enhver tid. Det skaper mange tapere og mye skam. Og det binder masse energi som vi kunne brukt på helt andre ting. Fordi vi lett for å bli da enten skuffet over oss selv, eller bittre på livet, eller begge deler. Det så waste. Jeg tenker at vi nødt til å forsone oss med at livet rommer veldig mye forskjellig. Og jeg har noen hverdagshelter i mitt liv som jeg møter som prest. Mennesker med store traumer i bagasjen, mennesker med kroniske smerter og angst, mennesker med vanskelige relasjoner, som hver dag står opp, i den grad de kan stå opp av senga, og gjør det beste ut av livet. Jeg bøyer meg i støvet for dem, og de burde ha hatt mye mer enn OL-gull. Og deres kamp usynlig for de aller fleste, kanskje for alle bortsett fra meg. Så det beste jeg kan gjøre, og jeg har fortalt dem at jeg skulle hit i dag, og fortelle om dem. Løfte dem fram, synliggjøre dem på hvordan de beriker mitt liv og lærer meg nye ting. Da må vi hjelpe hverandre og synliggjøre de usynlige. Og gjøre et opprør mot det snevre menneskesynet og det snevre synet på livet. Se og bli sett. Jesus en opprører. Jesus min favorittopprører. Han møtte damen ved brønnen, samaritansk kvinne, tvilsom bakgrunn. Hun blir tiltalt av en jødisk mann, revolusjonert. De står og snakker i en springende samtale, og så sier Jesus, gå og hent din mann. Så sier hun, jeg har ingen mann. Nei, der snakker du sant, sier Jesus, for du har hatt 5 menn, underforstått mange, og han du nå ikke din. Hva gjør hun? Hun kunne gitt ham fingeren, blitt flyforbannet og sagt, du har ikke noe med mitt privatliv å gjøre. Eller mer sannsynlig som samaritansk kvinne, gått sammen, i skam. Hva gjør hun? Hun går tilbake til fellesskapet og sier, kom og se en mann som har fortalt meg alt jeg har gjort. Det skulle vel ikke være Messias? Sånne blikk må vi ha, som kan utfordre på det kjipeste og vanskeligste og ømmeste i livene våre, og som samtidig løfter oss opp med en frimodighet, så vi tør å gå inn i fellesskapet og by på oss selv med alt det gode og dårlige og morsomme og vanskelige vi har å by på. Verden full av stjerner og ekskrementer, sier Bjørnebo. Og det den. Bokstavelig og i overført betydning. Det overveldende. Men vi kan være med å forandre verden. Gjennom å forandre hverandre. Gjennom å se hverandre og bli sett
med blick som både bekräfter och utfordrar. Det är mitt upprör varje eneste dag. Lycka till!